Hei, og hjertelig velkommen til sofakroken min. Det her jeg har tilbrakt det siste året. Det jeg har gjort stort sett jo egentlig bare sitte her, se på sånn søppel-TV og annet enn det, så har jeg ikke gjort så mye annet enn å gå fra denne kroken og til Kiwi og tilbake. Jeg har gått så mange ganger fram og tilbake. Ja, det jeg sikker på at jeg kunne gått den veien i blinde, altså. Gud. Nei, fy faen, jeg kommer ikke til å klare det. Det merker jeg allerede nå. Jeg burde kanskje hatt blindestokk. Denne her tror jeg kommer til å ta så lang tid. Jeg bruker vanligvis 2 minutter bort. Sånn, nå jeg på riktig vei. Jeg går jo som en gammel mann. Så det au! Her det folk som ser på. Hallo, hallo. Kan noen av dere hjelpe meg? Jeg skal over veien. Ikke gå når det kommer bil. Nå det på vei over veien. Først på midten av veien. Så nå det over veien. Tusen takk. Ha det. Det her går jo dritbra. Det går litt tregere enn jeg tror. Janne, du med? Janne? Jeg jo helt lost. Jeg tror jeg vet hvor jeg Nei. Herregud. Hallo? For det ingen som sier hei når jeg sier hallo? For det ingen som hjelper meg? Bare unger, vet du, fordi de har ikke de sperrene. Nå ble jeg svett. Jeg har tatt på meg kashmir-skjerf. Det så varmt. Er det noen som kan hjelpe meg? Hører at det noen der. Er jeg nærhet nå, den porten eller den undergangen? Ja, du nærmer deg. Vi blir nesten litt til. Da klarer du det bra, vet du. Tusen takk! Nå må jeg få hjelp, fordi hør på det her. Her går trikken nå. Jeg har ikke tenkt å bli slept under trikken. Ja, altså. Jeg bare skal prøve å finne kanten. Americans to your left. Huh? Americans to your left. Americans? Hello? Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Nå vi snart på holdditten. Herren! Jeg ganske sikker på at jeg har holdditten. 4-pack. Skal du bare ja? Skinke. Ja. Hallo, det 4 i det. Jeg tror jeg skal ha en sånn solrik. Denne har den. Ja, hvor skjønner du? Jeg får ikke valgt hvilken smak, da. Jeg får bare ta den. Nå vet ikke jeg hvilken kasse som er åpen, da. Jeg har bare ta den som jeg pleier å gå til. Hvor jeg kø nå? Akkurat. Skal vi se. 6500. Særlig. Det et mørkeblått kort? Ja, det måske det. Det er mørkeblått, ja. Her. Der klar, og der det... Der tror jeg det... Nei, og jeg skal ikke si høyt. Også... Yes, så vi står alt grønt. Nei, det! Jo da. Funket det? Ja. Tusen. Vil du ha kvittering? Nei, det går bra. Ha en dag, lykke til. Ha en bra, takk for det. Jeg er på andre siden. Å ja, ok. Her er det bra. Ja. Jeg har klart det. Woohoo!
skarvis. Jeg ser ikke dit. Wow! Shit! Jeg har på meg. Jeg fikk den gule, og det var det jeg håpet på. Herregud, det var smooth, ass. Hæ?